pris på. Lys på den. Oi, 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 se på den kjøretten. Får du til å prøve å klare å ta den opp litt, da? Du skal ha tanke på den sitte begge. Lys ned der, ja. Se på den kjøretten, da! Steiker jeg til hvor svære, da! Se! Monster! Herregud! Det her skal jeg ha lengden på, så det kjøres som en laks. Se på det her! Steiket da! Skal jeg klare å få den.